Dårlig dag, uten tvil, men det som vanskelig å sette fingeren, jeg jævlig skuffet akkurat nå. Ekstremt skuffet, for dette her det ikke godt nok i det hele tatt, i forhold til det vi leverer. Toppnivået veldig bra. Første gang igjen skaper 5-6 store målsjanser, 100%, men vi setter oss søren, ikke ballene i mål. Så, og det ikke godt nok, samtidig så vi, hva som skjer bak, der finnes det, altså, der ikke kommunikasjon, der, altså, der så masse ting å sette fingeren på, at det, vi ikke lyst til å sier så mye om enkeltpersoner eller en eller annen, men det er ting som gjør meg ekstremt irritert. Det er det, men det er lett. Nå er det mye frustrasjon oppi her, men det er ikke bra. Det er ikke bra. Altså, vi taper 3-2 mot et lag som i dag synes det var mye mer aggressiv enn oss, og så ut som de spilte for noe, synes det. Og vi virker litt sånn motivasjons... Altså, vanskelig å si å sette finger på ting, men det er klart det er litt sånn når det stung ut hele tiden, at jeg forstår at gutta blir litt frustrerte foran kassen, at ikke det, men det er litt sånn, hadde vi vært litt roligere i enkelte situasjoner, så tror jeg det vi hadde hatt kanskje et par mål til da, men det er uansett ikke godt nok, å produsere så mye sjanser, ikke sette deg, og så gir vi også Langevåg, jeg vil si, sånn som vi gjorde i cupkampen, så gir vi deg. Om ikke tre, så gav vi i hvert fall to mål i dag i alle fall. Skuddet som det er på 3-1 der er en god prestasjon av han som skyter. Men uansett så er det 30, 35 meter. Så ja, det er ikke bra.